Fy faen, rulla. Se ut på det nå. Se på de der ryggene der. Nå klarer jeg snart ikke mer. Og den er nærmere. Men det er jo ikke lett nå. Nei, han teker faktisk mygg, altså. Han teker mygg. Og nå kommer han inn i vi. Vent, og følg meg nå. Følg meg nå. Og se igjen. Åh, vi tar den. Ja da, det er så deilig når det er planlagt. Det er sånn rus. Det blir sånn gladkristen på en måte.